Bre, oi, oi, oi! I Vekslepet der! Nå har Re tatt over ledelsen igjen! Oi, oi, oi! Hestene venter om din! Den nordisk kommer deg mål! Gi det over til grisestekende Trude Jola! Det er en stokk! Men Trude holder ledelsen i plassen til Korvald Hildestad! Han har den kjente, karakteristiske tripp-trapp-stil! Men se på han, Frank, dere! Se på han, Frank! Han dyttet han, Korvald, du må dit! Se, Korvald! Kom igjen! Det første jeg kommer! Og Kønsberg tar det! Kønsberg tar det i år, dere! Gi en stor applaus til de deltakene, hestene og politikere! Dette var imponerende, og vi kommer aldri til å glemme når Thorvald trippet på jordene på Re. Så høy puls har du sjelden hatt. Det måtte være et eller annet kommunestyremøte hvor hemingreiset er i Re, tenker jeg. Det står jo noe om reuset i denne politiske plattformen. Var det rein reuset, eller? Vi må nesten si det sånn. Ja, det var det. Var det deilig revansje? Veldig, veldig. Det var så bra, det. Så gøy, men det var nesten likt da. Gøy var det, ja. Fort gjort så veldig, hvor du... Takk for kampen! Takk for kampen! Vent til neste år, Thorvald. Ja, da... Da har jeg operert ryggen for fjerde gang, og da blir alt som eget bedre. Ja, da skal sjarmeretappa vinnes igjen, som i fjor. Dette var bare et litt feil. Ja, litt intermesso. Ja. Skal ikke bli noe vane for dem. Nei. Neida. Men det er jo ikke så mange ganger vi har en rem mot Tønsberg, liksom. Nei, men det er jo en gang igjen, så da blir det finalen til neste år. Ja, gjør det, ja. Det blir jo det. Ja, da tar vi dem da. Vi må det. Ja, ja, ja.